Vil du ha en frokost eller matpakke som metter og gir energi utover dagen, da skal du lage sunn kjøleskapsgrøt med smak av gulrotkake. Grøten gir deg blant annet proteiner og fiber fra havren, beta-karoten fra gulrot, sunne fettsyrer og vitamin E fra nøtter og frø. Bland næringsrike ingredienser i et stort glass, havre først, så linfrø og chiafrø. Kanel og kardemomme, rosiner, revet gulrot, revet eple, melk og yoghurt. Så rører du rundt og setter i kjøleskapet, gjerne over natta. En gevinst er at jernet i havren lettere tas opp i kroppen etter at det har stått litt. Topp med yoghurt naturell og mandler, og ja, det er lov med litt lønnesirup på toppen. Et næringsrikt glass til hele dagen, på farta og supert både før og etter trening.